Nå skal Hallo P3 kåre den sterkeste reporteren. Det står mellom Vebjørn S. Espeland og Christian Ingebrigtsen. Klar! Ferdig! Gå! Jeg holder med deg, Oni. Og dette her er venstrehånda til Christian. Andre. Høyre hans. Ja, jeg mener høyre, han er skjeven. Se i uttrykkene. Oi, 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 oi. Fader, de er sterke begge to. Hvem tror du vinner, Jonas? Nei, jeg vet ikke. Jeg tenker det. Nei, å, det er så skummelt. Oi. Jeg blir så kjent. Jeg bare later som meg. Jeg lot guttungen vinne da.